Ja, da han kom til søndag her i Houston. Klokka vel cirka 6 på kvelden, og skal fortelle litt om hva vi har gjort siden sist. Vi har, vi har vært på rodeo i hvert fall, så der kommer det også en del klipp fra etter hvert. Og så har vi lukket litt med bassenget og chillet ganske mye. Fikk undergjort verste parten av shoppingen og sånt på de to første dagene. Så har vi jo vært litt ute på kveldstid, og også i går så hadde vi noe veldig bra. Så hadde vi en barbecuefest da, med bassenget hos PO og de. Det var veldig bra. Vi fikk jo samlet nesten alle som er på kunderskolen, så det var ca. 30 stykk vi var da. Grillte vi med ja, heftig amerikansk kjøtt, og det var god stemning. I dag har vi bare lugget med bassenget og slappet av. I morgen så begynner alvoret. Da skal vi på sånn mingle-event med bedriftene nå, klokka 6 på kvelden. Der vi skal måle å finne oss en bedrift å jobbe for da. Så da begynner det seriøse. Så dette er vel siste kvelden på ferie. Det er det. Ja, og ja. Det som kommer videre nå er mye klipp fra litt fra bassenget og mye fra rodeoen. Velkommen til avdeling Houston Swimming Pool. Kom, stig på. Her har vi det ganske fint. Svømmebasseng. Litt grunt, men det går fint. Vi er med rundt og ser Ellen som ligger og deiger seg i solen. Nå er det ca. 25 grader. Ganske varmt og godt. Litt kaldt i bassenget, men det er godt å kjøle seg ned etterpå. Her har vi Ellen da, og hva skal du gjøre for Ellen? Erlend forbereder seg. Ja. Seriøs student. Men det høres bra ut. Men nei, nå må vi teste temperaturen i bassenget. Ikke vi skal stupe. Nei, det er jo ikke lov det. Hoppa, du kan ta bomba. Herlig. Houston out. Yes. Hva skal du gjøre nå, Erlend, og hvorfor skal du det? Jeg skal svømme 50 lengder i dette bassenget, og grunnen er at jeg tapte i kortspill. Det er idiot. Mot? Roger og Christian. Det var straffen. Yes. Ah, det var det som tog han. Det blir en stund, det. Da er vi klar. Sveier! Det sveier bra, ja. Yes, her er vi ut for rodeoen. Og det er helt sinnssyke greie. Det er stort. Det er nice. Her er det liksom et eller annet lite parkeringsplass. Tivoli utenfor stadion.